Denne typen rakett er en tørrisrakett. Her har jeg tørris, som er frossen karbondioksidgass. Jeg fyller opp i flasken når jeg mener jeg har nok til å danne litt ild. Da kan jeg prøve meg. Så tar jeg en kork. Der har jeg en solid rakett. Nå vil den gå til værs når trykket er stort nok. Her er ingen kontroll med hva tid den går av. 10-9, 8-7-6-5-4-3-2-1-0. Ignition. Fikk med den.